Nei, vi har bestemt at vi skal bruke 5 millioner på yrkesfagkonkurranser. Grunnen til det rett og slett fordi at vi tror det kan motivere, det inspirerende, det morsomt. Og kanskje enda viktigere, det jo en måte å vise fram fremragende fagarbeidere på også. Og det noe litt annet når du får se bilder av fremragende fagarbeidere I avisa, enn hvis bare jeg eller andre politikere eller folk fra næringslivet sier at vi har behov for det. For det synliggjør jo på en helt annen måte hva det faktisk vi snakker om.